presenteres av Fleet Complete, leverandør av elektroniske kjørebøker, GPS-sporing og flåtestyring. Opel Combo er en populær varebil blant håndverkere, og Autocar valgte ut denne i konkurransen om å bli årets varebil 2019. Dette er en varebil du kan få fra 214.637. Det er også en varebil du faktisk kan få med 4x4. Så her er det mange muligheter. I denne bilen er det ikke tre seter foran. Dermed er det heller ikke gjennomlastningsluke. Den. Strømplugg kan være kjekt. Koppholderne, kanskje litt grønne til en flaske. Tror det. Ordentlig armlene, korsryggstøtte. Automatgir. Klimaanlegg. Infotainmentskjerm som er svær. Og rattet med cruisekontroll på rattet er jo bare helt konge. Automatisk lys, automatisk vindusvisker. Masse automatisk, masse deilig. Her har vi lastrom Eko. Her er det reklame på bakrutene, men det er jo bakruter hvis man ikke har reklame på de. Og her kan man få gjennomlastningsluke hvis man ønsker den varianten. Litt fra interiøret i Opel Combo. Her har vi cruisekontrollknapper. Du kan justere farten. Her har vi telefon, vi har volum. Du kan velge kilde. Du kan også få denne her med varme i rattet. Her har du ladeplate til mobilen. Her ser du mobilen min ligger inne og lader akkurat nå. Klimaanlegg. Nå har jeg skrudd ned vifta litt, så ikke det skal bråke så mye på filmen at fra anlegget. Og så har vi en svær skjerm. Med navigasjon, med DAB-radio, du kan koble på telefonen din, alt mulig som du måtte ønske deg. Du har automatisk lys, sånn at du får fjernlys når det trengs. Du kan slå av sånn der øyne og bytte av du filvarsel, sånn piping. Det er noen varmetråder i ruta, ikke hele ruta her, men det er liksom der hvor hjernen det samles litt is, der er det varmetråd. Så er det sånn strategisk plasserte varmetråd, kan man vel kalle det. Ja. Og du har automatisk vindusvisker som visker når det regner, og det er særdeles komfortabelt. Her også er det ganske romslig og svære ruter. Og det er lagringsplass over deg her oppe. I og med at dette er en toseter, så har du ikke kontorpulten mellom setene. Men når du har den som treseter, så er det sånn nedfellbar kontorplass. Her er det masse lagringsplass. Og her. Og her. Og du har koppholdere der, og du har koppholdere her. Men de er ganske grunne, så de passer nok best i kopper. I døra er det også kopper, og du kan låse varerom. Ja. Det er mange, mange muligheter. Denne er særdeles komfortabel å kjøre. Rett og slett. Godt, veldig godt personbilratt, vil jeg definere det som. Opel sitt personbilratt som de har puttet inn i en varebil. Så du får personbilkomforten inn i varebilen. Alle sidehengslede bakdører kan man hekta av og åpne helt på et eller annet slags vis. Da var det en sånn sak man dro i. Og da kan man rygge inntil lasterampe for eksempel. Hengefeste kan man ha.
Som man ser her, man kan få den med 4x4. Det det da Dangel som leverer. Opp til 1000 kg nyttelast. 1500 kg hengevekk kan man få opp til. I butikken så sto det en treseter. Så her kan du se gjennomlastingsluka. Der det metall bakpå, og så det en plate i bagasjerommet som man løsner der. Veldig enkelt å ta tak i disse blå stroppene og få lagt setet ned, eller eventuelt ta det tilbake opp igjen. Så det da dette midtsetet som har en kontorplass, hvor man kan flytte på bordplaten, sånn at man får muligheten til å ha penner eller andre ting i disse små rommene som du ser under bordplaten. Og da kan du også få vinklet bordplaten mot deg, det ganske ordentlig. Her har vi da med manuelt gir, for de som liker det bedre. Og her ser du også da denne knappen i midten til venstre, som rattvarme. Og så spørs det da, om det denne dere velger til Norges varebil 2019. Det dere som bestemmer.